som aldri har vært på TV før, de skal aldri på TV igjen, så de dritnervøse. Gjerne to sånne brødre som har funnet opp en sprettert eller noe sånt nå. Så de sitter på sofaen sånn dritnervøse, nå må vi ikke fucke opp. Så han skal gå med vår stede. Ja, gutter, fortell! Og de er sånn, når jeg var liten så, du mener da du var liten, gjør du ikke det? Og så bare dør de av nervøs satt på sofaen. Da går du rundt 1-0 til vår, og så går du liksom. Sånn holder du på hver morgen, det er helt nydelig å se på det. Og så pleier du også å få en del sånn gjester i studio som har sånne litt sånne rare sykdommer. Du vet, sånne sykdommer som legene ikke finner ut av. Ikke sant? Så er du lat eller er du syk? Altså, de kan ikke gå på jobb i hvert fall, ikke sant? Så de skal i studio der, ikke sant? Og vår Stauda har null sympati for de folka. Ikke sant? Hun jobber jo knallhart, ikke sant? Så hun må gå og prate med de folka. Og du ser de bare legger ut om disse sykdommene. Ja, klarer ikke å stå på morgenen og leke med unga. Kan være en utfordring og ekteskap. Og vår Stauda er da. Altså hun sånne, hun kunne ikke bryde seg mindre, ikke sant? En gang så sa hun, og dette sier jeg ikke fordi at liksom, jeg har funnet på, hun sa dette her da, de satt og klagde over noen sykdommer en gang, og så sa hun sånn, ja, men når du skal på TV, da klarer du å stå på morgenen. Hun sa det. Hun sa sånn nei da etterpå, men det var alt for sent, det var det der mente du vår. Hun er helt savage, hun er bare der, jeg elsker vår stedet da. Bare sånn, det mente du, det var ikke... Så en gang, da hadde de fått inn folk i studio da, som var syke og sånne ting, men vanligvis så ligger liksom krykker og brukerutstyr, nå var det ikke noe sånt da, så nå satt liksom litt mellom øra da. Og da skal det være en sånn fin overgang hvor vår Stauda skal liksom stå med kokkevenk og prate litt, og så skal du bare sette på TV, av og til så går du gjennom studio og skal være stilig da. Så kokkevenket er kjempemør, hun står og lager mat og lukter ikke godt av vår, ikke sant? Og vår bare lager middag midt på morgenen, så hun surner jo på vei bort. Til de stakkars folka da, ikke sant? Og bare, ja, fortell, ikke sant? Og de legger ut om de samme greiene. Det er vanskelig å holde på en jobb, stå opp om morgenen, og vår Stauda er bare, hun begynner å sovne, liksom. Og det merker disse folka da, så de tenker, de må liksom få vår Stauda over på sitt lag da. Så tar liksom siste kraftanstrengelse og sier sånn, det verste med disse sykdommene er at de ikke syns. Det er en veldig rar ting, så jeg har aldri hatt det problemet. Det er vondt i hodet, så skulle jeg ønske jeg var grønn i trynet i tillegg, liksom. Jeg hadde hatt det problemet, liksom. Og så hadde de fått folk, som sagt, de lager timesvis med TV om nesten ingenting. Men nå følte jeg at de var på høyden. Da hadde de fått folk i studio, som var forbanna på McDonald's. Fordi McDonald's har begynt med pappsugerør. Liker vi pappsugerør her? Fy faen, ikke sant? Dette må på TV. Og det tenkte vi også, ikke sant? Så jeg hadde fått inn to folk i studio da, som var forbannet for McDonald's på disse pappsugerørene. Og så hadde de fått inn en dame fra McDonald's, ledelsen, som skulle svare på kritikken da, ikke sant? Og de setter i gang med en gang, ikke sant? Så smaker pappa-kolan, og sugerøret smuldrer opp, og tvi, og de er rasende, ikke sant? Første jeg tenker er sånn, hvis sugerøret ditt smuldrer opp, da har du drukket nok cola, eller? Ikke sant? Men de folk her skal ha i seg alt, og nei, pui, og de er rasende, og hun fra McDonald's har bare, ja, hvis du smuldrer opp, det er jo gratis sugerør, da kan du gå og hente et nytt, men da må de vagge bort dit, det orker ikke de, ikke sant? Så de fortsetter, jeg smaker pappa-cola, og til slutt må hun fra McDonald's bare si det som det er. Hei, det er for mye plast i havet, fisken dør, derfor må vi ha pappsugerør, ikke sant? Men de tjukkassene spiser jo ikke fisk, ikke sant? Det er det verste de vet, de kverler jo fisk på fritiden med plast, ja, det er det verste de vet, ikke sant? Det er jo... Jeg mistet noen av dere på tjukka, så jeg merket det nå. Det var ikke helt innenfor.